Forms et forrit som en parter av Office 365, og i Forms det mulig å gjøre tilmeldingar, kanningar og ettermeldingar og alle mulige slag. Og det som jeg alltid øyelig godt i Forms til at det så øyelig lett å bruke, at en og hver som for gang med det, kan finne det av å bruke det. Men da det noen ting som man blir nødt til å kjenne for at øyelig da å bruke det, og det det vi tidser etter og hese skeid. Jeg bruker nekk Forms til ymiskar tilmeldingar, hvis det okkur tiltak til dømes, hvis det startsfolk utfører, eller okkur jolahona, det kan være alt mulig, det kan man bruka Forms til. Man kan også bruka Forms til å gjøre ettermeldingar, at når man har haft et skeid, eller haft okkur tiltak, så kan man senda et formular ut og få opplysningar fra lovtakaren om skeidet. Og man kan gjøre ymiskar kanningar og alle mulige slag. Og i stoppen handler det om alle de vitan du vil hava utifra fra folket, det kan så bruka Forms til. Tar man hever Forms, de som gjør Forms skulle se om de har et halt og i Office 365 til å gjøre det, men du kan senda Forms ut til en og kvann, og du kan senda det anonymt, og du kan også senda det ved navngivet, men det ikke nøye å ha et halt til Forms for at kunne svære en formular i Forms. Opplysningene som kommer inn i Forms kommer inn på ymiska måter. Du kan få først og fremst et stort overblikk i det som kommer inn, men du kan også få alt dette i et Excel-ark som gjør det lagt å arbeide vi gjør. Det vil si at du kan gjøre grafer, du kan gjøre ymisk statistikk i det vitene og opplysningene som kommer inn i Forms. Forms øyelig kjøtt å lære. Det krever bare at man sitter vidt og kanskje hever noen lykke vel i sitt første løtene. Men de aller fleste som i en formskeie sutter video ut i beina veien og begynner å bruke det rettelig kjøtt. Så velkomna skeid til Synergi og hesten anbonen, og ring endelig om du har spørninger.